Hallo! Høyre stemme og lang vei. Hei. Velkommen hit. Hei, god dag. Hallo, velkommen. Hallo. Hei, velkommen hit. En setter seg her, en setter seg der. Hvor lenge det til sånn helt konkret? 1:30. Herregud, jeg jo full av... Men vi har nyheter etterpå, så da er det litt tid til å gå. Ja, nyheter er fint. Så det vil være tid. Det vil alltid være tid. Da må jeg bare knappe opp et knapp, jeg da. Yes! Herregud, for et race dere kjører. Vi har fulgt med på streamen. Ja, det er litt gøy å være på streamen da. Ja, det er dritgøy. Kjempestas. Jeg sminket meg, jeg var stylist I morges for å liksom være ekstra fin. Det har vi jo tenkt på. Så fint. Men vi bare... Mine og... Ja, den ryker, tror jeg. Nei, kanskje heller ta ut Calvin Harris. Vil du heller ta ut... Jeg tar jo sånne lerker. Nei, la noe lerker på litt toner. Bad love. Det nye... Er fra nye albumet, altså? Ja. Bra låt. Jeg har ikke hørt på det. Kaffe og sånn, er dere... Nei, takk. Nei? Ingenting, hæ? Hvilken liste ligger han på? Bad Law? Nei, sånn. Ja, Bad Law. Ja, Sondre, ja. A-lista. Popular tune. Popular tune. Dere vil bare prate litt, vi? Ja. Sette gang, pappa. Skal vi se. Cans on! Eminem og Rihanna. Dette var The Monster på NRK P3 når klokka har blitt... Ja, nå var det faktisk en mikrofon i veien for klokka 17:08, fordi VGTV er med når Ylvis-brødrene... Ja, dere kommer inn her med altså TV-crew. Det beklager vi. Det har vi alltid. Det går helt fint. Ja, dere har alltid det. Ja. Hvordan går det med dere? Det går kjempefint. Hvordan går det med deg? Er jo jeg med opptatt av. Takk som spør. På vei ut av en forkjølelse. Det går fint. Jeg går på vei opp med fortjenelse. High five! Ja, nydelig. Room. Ok. Men Bård og Vegard, Ja. dere har premiere på ny runde med I kveld med Ylvis, og det må vi prate om etterpå og sånn. Men først lurer jeg sånn på sånn, hva har dere gjort på I det siste? Altså, hva driver dere med sånn, hva har dere drevet med frem mot? Til dagen, liksom, eller hvordan har det vært? Det er sånn Det er jo har sommeren vært bra, har dere gjort Ja, noe vet du hva? hyggelig? Sommeren har vært fin. Jeg har hatt mye tid av, egentlig, I sommer. Og har hatt en ryddig sommer. Oslo-sommeren har jo vært solfylt og god. Jeg leide meg båt, og... Nei, jeg har hatt det veldig trivelig. Hva slags type båt? For det er båt Det var en båt som het Pioner. Som var et slags ilandsettingsfartøy fra Normandie. Jeg kødder ikke med dere når jeg sier at det ligner på et ilandsettingsfartøy. Han kom og hentet oss, og jeg bare tenkte, ok, her er en som skal ut på det dag I sommer. Men hva hadde du på deg når du var på havet? Er det det du er interessert I? Ikke lemmen foran på båten så du kunne ta ned? Nei, jeg var mer interessert I om du hadde uniform eller noe. Sånn, nei, jeg var ikke uniformert. Jeg hadde en splitter ny redningsvest jeg var relativt stolt over. Men utover det så var jeg ganske vanlig bekledd, ja. Men så teamer dere opp da og leide, altså, og var på båttur sammen? Nei, det var bare en dag vi... Bare si noe kjapt om den lemmen. At den kunne du ta ned mens du var midtfjord, så kunne du bare vinsje ned den lemmen. Men hva slags praktisk nytte hadde det? Det er jo kjempebra, du beacher med den. Du kom I land, jeg kunne bare mure den inn på stranden. Og så kunne jeg bare ta ned lemmen, og så kunne hunder og unger og alt mulig bare gå rett ut av båten. Men kunne man bade fra lemmen? Ja, visst! Midtfjords. Men var det trapp opp, eller måtte du trenger ikke det noe lem. Det er sånn hele gulvet såpass høyt at alt vann som da eventuelt ville kommet inn bare forsvinner ned og selvlensene. Men hvordan skillsa deres på havet eller sjøen, Bård og Vegard? Moderat. Jeg har en båt I Bergen, så jeg liksom, jeg vet ikke, det moderat. Jeg har solgt mye. Jeg har ikke lov. Jeg bryter loven hver gang jeg du har ikke lappen? Jeg har ikke det her greiene, vet du. Jeg en måned for sen, eller hva det Jeg født på 70-tallet, så... Nei, du ikke en måned for sen, du 2 år. Nei, godt år. 2 år. Men jeg tar selvkritikk. Jeg skal ta det der kurset. Ja, det må du nesten gjøre. Ja, det på en måte obligatorisk. Men ellers da, altså... jeg har jo sett dere spille på festival I sommer. Ja, det jo noe av det gøyeste vi har gjort I sommer. Sånn med hånd på selve hjertet. Vi har jo fått plutselig spille svære
svære live-gigger rundt omkring I Norge. Sånn ordentlige konserter, liksom. Ja, Men har du ordentlig sett konsert. oss spille, eller har du sett at vi har spilt? Nei, altså, jeg har vært på konsert med Fysisk. Ylvis, ja. Men da? Malakoff, Nordfjordeid. Hvorfor Eid, ja. Vi var på Eid. Ja. Det var fint vær den dagen. Det var fint vær den dag. Det var en altså så varm dag. Varm og jeg fin. var allerede kjempefull til deres konsert, som de sier. Ja, det var bra. Det var veldig god sånn full Ronny-stemning der. Hørte dere Ronny? For han kan være ganske høylytt. Nei. Vi hørte mange Vi har runder. sånne in-air, da hører du ingenting annet enn bandet. Nei, du hører Ser du band, folk ja. stå sånn. Det funker ikke bare på radio, men det gjorde Men noe. nå veiver du med hendene. Veivet med Som hendene. en entusiastisk publikummer. Det var det som Sånn skjedde. er det blitt. Ja, ikke sant. Ja, Silje, vær så god. Nei, bare lurer på, mens Bård har kjørt Normandie-båt, hva har du, Vegard, gjort I sommer? Kjøpte en litt fetere båt han da, vet du. Ja, det er noe greit. Så, Det var litt omvendt. Det var litt omvendt. ja, det bruker ikke å være sånn. Det bruker jeg som Jeg har liksom Jeg slår meg til ro med en låve, mens Bård vil ha hotell. Det er litt sånn den greien. Jeg søker mer komfort enn Vegard. Men denne gangen var det jeg som gikk for ilandsettingsfartøy. Vegard gikk for en Jeg gikk for det eneste som var ledig. Nei, hva heter det? Ja, sånn der, Sånn trøbåt. Daycruiser. Daycruiser. Ja. Men dere har vel kanskje jobbet litt også, I hvert fall I den siste tida. Forberedelser fram mot ny sesong med I kveld med Ylvis. Ja, Skal vi- gå live. Ja. Live. Og så kjører dere det hele I gang med å ha 24 timers livestream på Live. Det er VGTV. live som er the shit. Er det stormannsgalskap? Nei, ja, akkurat det der VG-greiene var ikke vår idé, det vil jeg si, men Du vet, det der med å liksom drive på med sånn ja, å jobbe med sånne ting som dette her, det handler jo veldig mye om å si nei. Sant? Du må bare si nei til alle ideer som blir kastet fra deg. Kanalen vil at du skal stille opp naken I Se og Hør. Og Det sa dere nei til. ja, sant? Og vi har, nå, liksom, I 13 år så har vi sagt nei og nei og nei. Og nå begynner vi å bli slitne. Så nå når de kommer inn på kontoret og sier Vegard skal følge dere 24 timene før dere skal gå live. sier vi bare Ja, men så ingenting. la de nå følge oss da. Men- Jeg orker ikke. Det nei lå jo på en måte langt ute på tungespissen når vi fikk den henvendelsen også, liksom. VGTV følger oss 24 timer I liksom det mest hektiske døgnet vi har I livet. Ja, for jeg skulle si dere skal vel det er vel ingenting som Du er inne på noe der, Ronny. Ja, jeg er det, ja. Du er inne på noe der, sant? Nei, så tenkte vi at det er jo helt uaktuelt. Men så etter mye om meg så tenkte vi, ja, ok, det er et potensial der. Men jeg må si det, kjære VGTV, at jeg synes det har vært over all forventning. Ja, Altså. det tvang oss jo til å være litt bedre ute I bedre tid enn Ja, men vi bare ser. det å ha de med har vært liksom helt Ai. flott. Men dere har vært på besøk hos oss på premieredag før, og da det alltid sånn veldig hektisk, veldig lite søvn og sånne typer At dere egentlig ser litt sliten ut før dere har begynt på et vis. Ja, vi liker ikke å sove før vi går på premiere. Sånn er det jo bare. Ja, ikke sant? Akkurat I dag tror jeg skal ta meg en liten dubb, som Oi. det heter på Sognamal. Under det. Sier du jo dubb? Nei, et dupp. Dupp. Ja. Jeg skal si dere I Bergen. Det vet jeg ikke. En liten høneblund. Høneblund, ja. Men med foreldrene våre så er En det liten dubb. streker. Med B. Dubb. Dubb. Ja, det har jeg aldri hørt før. Høres ut som et rogalandsuttrykk. Men det som er Dubb. litt sånn forskjellen nå på showet deres på TV I forhold til tidligere for det første skal dere ha 1300 publikummere på Folketeatret der. Ja, hvis Knekker ikke opp de til siste 1400 100 kommer. Å, 1004, ja. Men det er helt riktig, det er veldig masse folk. Det er sjukt masse Det folk. er sykt masse folk. Så får dere fylt salen. Jeg vet ikke, det er Hele fullt I høsten. kveld, og det er fullt en og annen gang utover, så det begynner faktisk å fylle seg opp, og det hadde vi faktisk ikke trodd. Altså, når dere er ferdig med sesongen, så vil dere jo totalt ha samlet flere folk enn det er plass til I Spektrum. Ja, det var godt det er observert. hyggelig tenkt. Tusen takk for denne observasjonen. Jeg Ja, gjorde. det er jo bra observasjon. Nei, Kanskje fordi det at blir neste, da. det er jo litt sånn med folketeater. Det er jo sånn klassisk teater med et stort område nede som man da kaller for parkett. Og så har man da en balkong. Men har man sånn Sant. losje der også? Jeg Ja, var ikke visst, men helt da har ferdig å vi- da har vi tatt oss et band Jeg var inn i. ikke ferdig å snakke til ingen av Nei, dere. du tar bandet inn I losjene, og så kan du sette Ok, folk. men Ellers. sant? Og det du kan Men hvis gjøre du vil sitte I losjen, Ja, Ronny vil gjerne ha så losje. ordner jo vi selvfølgelig det. Ja, ja, ja. Grei liksom hele denne avbrytelsesgreien bare ut I ingenting. og Hva var det du skulle si? Hva var det du skulle si? Jeg sa bare at for sånn TV-programmessig så kan man jo la være å ha folk på balkongen, for det vil jo ikke synes så veldig, sant? Så derfor så kunne vi slå oss til ro med at selv om vi liksom ikke selger ut hele greien, så vil det Ser det fullt se fullt Vi ut. hadde vel Men
så er det jo liksom sånn at det begynner å fylle seg opp så mye at det blir Vi liksom hadde vel aldri fylt i trodd det at det skulle være sånn. Vi har aldri fått henvendelser med folk som ikke får tak i billetter enkelte datoer. Det er jo veldig gøy akkurat det. Så vi Og så skal det være litt stas å være i publikum. Det er liksom, det er ikke sånn, ja, men jeg kan jo se det på TV. Nei, det kan du ikke. Du må komme der og se. Ja, du kan. Nei, men du, vi kan fikse billetter en dag hvis du vil komme. Vi skal. Men hei, jeg spiller en låt, og skal vi ha litt nyheter, sånn, og så må vi prate mer. Ja, jeg må Kan vi ut og pisse tisse? også. Ja, kan vi tisse i pausen? Nå, Ja. nå, skal dere få, nå får dere 8 minutter til å gjøre hva Kan bæsje også. alt dere måtte ønske. Vi spiller Monument med Røyksopp og Robin imens vi. Perfekt. Fra den nye plata deres. Så kan Ylvis Brødrene få lov til å gjøre hva de vil.